Det er lenge siden jeg har sett deg. Hva har du tenkt å gjøre til neste år? Jeg vet ikke. Hvorfor ikke gjør som meg? Prøv et år på folkeskole. Folkeskole? Hva er det da? Det er en skole som lærer å utvikle deg selv. Du kan søke helt ut til skolen begynner i august. Åh, får kanskje prøve det da. Et år senere. Hei, nå, hvordan gikk det? Søkte på folkeskole? Ja, det gikk veldig bra. Jeg lærte å utvikle min personlighet og fikk masse nye venner over hele landet. Under denne hektiske tiden mot skoleslutt har vi vært så heldige å greie å hogge tag I en av disse intelligente lærerne her på skolen. Kanskje en nordiskre, men allikevel Jan. Hvorfor I all verden går du rundt og smugrøker sånn på kveldene? Jeg synes det har vært interessant, selv om jeg må si at det også har vært slitsomt. Dette jo helseskadelig, Jan. Har du aldri tenkt noe spesielt over det?
Og elevene på musikklinja har vært fantastisk interessert I faget. Men for å bytte tema ganske fort, Jan, hva har gledet deg mest etter skoleåret, du? Og, ja, neste spørsmål. Ja, hvordan har elevene vært dette året, da, Jan? Jeg synes det fint å være lærer på skolen. Ja, jeg får kanskje gjenta spørsmålet, da. Hvordan har elevene vært dette skoleåret, Jan? Elevene... ok. Tusen takk for det. Jeg synes det fint å være lærer på skolen. Hva? Jeg synes det fint å være lærer på skolen. Det var fint, men nå som elevene slutter skolen og skal ut på egen hånd livet, hva vil du råde dem til å gjøre da? At det man må snakke mer om sånne ting. Jaha, og hva sånne ting da? Nei. Akkurat, men du holdt kanskje på med disse tingene selv, du, eller? Ja, jeg har jo det nesten da. Det vil si, jeg drev jo hardt I min ungdom da jeg var 16-20 år. Sånn helt på tampen av intervjuet, Jan, det noe spesielt du har lyst til å si til elevene? Jeg synes det fint å være lærer på skolen. Da sier vi hjertelig takk til Jan, som synes det fint å være lærer her på skolen.